Ja, er det stream? Hvorfor ser jeg så rar ut? Hvorfor få lyset jeg litt så det ser solbrent ut? Det ser ut som et spøkels! Det er bra. Sånn. Velkommen til stream. Da kjører vi på. Vi på hva som best. Hvordan er det bedre å ha det sånn? Best har kanskje vært sånn eller sånn, men jeg har ikke noe å ha det i her, så. Kjøkkenet mitt, forresten. Og det sol ut, og jeg inne og spiller. Sol bare oppskrytt, spesielt i september. Ja. Nei, vi tror vi kjører på, ja. Vi skal prøve et spill som jeg ikke har streamet før. Det er en slags looter-shooter-spill. Det er sånn post-apokalyptisk 2D-spill. Der man skal prøve å overleve vildmarka og lute ting og komme tilbake til basen og tjene penger og ja. Og gjøre litt sånn oppdrag, ja. Og sånne ting. Nå vil vi se. Oi, jeg glemte å vise... Skal vi se. Nå er ikke så veldig til story i det spillet her. Det er mest... hva skal vi si? Det er litt sånn som... Long Dark. Storyen har ikke så mye å si. Det viktigste er å overleve. Men utenom det så tror jeg ikke det er så likt Long Dark egentlig. Det er mye guns og sånn. Skal vi se, Twitch. Jeg har litt strøm på batteriet, men litt strøm på batteriet. Litt strøm på mobil. Så. Men det fikser vi. Hallo! Oi. Kan jo kjøre på oss selv på den måten der, det er jo alt for dumt. Det vi kan gjøre er å gjøre sånn, for da får vi strøm på mobil, så putter vi mobilen inn sånn. Ja. Da vet du. Da tror jeg vi er klare til å så game. Jeg har jo spilt litt før, men dere har ikke gått glipp av så mye. Det er for meg en sånn rosa fyr som går i sånn scientist-drakt. Det gjør at jeg tåler å gå i området som er litt radioaktivt. Skal vi se, hva var oppdraget våre? Jeg hadde noen oppdrag som jeg hadde gjort. Collect high quality toilet paper. Survive two times in the forest. Eliminate target in the makeshift camp. Play stand. Jeg har gjort mye av det her da. Kill Igor. Ja, men hvordan er det? Det er også en liten stund siden jeg har spilt. Åh, det er natt også, ja. Kanskje vi skal sove, eller da? Ja, for jeg er trøtt. La oss sove. Let us sleep. Let me sleep in your bed. Sleep! Nå må vi kanskje ete litt da. Nå er vi solten. Eller vi kan drikke og ete i barn. Give me some food. Alle sammen har noen russiske navn her, så det virker som det er i Russland en plass det her. Som regel sånn postapokalyptiske spill skjer ofte i Russland. Eller i et østeuropeisk land. Det er litt rart. Hvordan får jeg sånn luksustoalettpapir hen da? Jeg kan jo ikke gå noen andre plasser. Bare
gå to the forest da, så se hva som skjer. Forest, forest, forest. Forest, forest, forest. Oi, det var ganske mørkt enda. Det var jo litt teit da. Ok, så nå begynner nå det lutinga som foregår da. Vi begynner der. Extraction der og der. Det her vi må gå for å... Når vi har luta ferdig, så går vi enten der eller der. Så kommer vi tilbake til basen. Igors hus, det en alliert av oss som kan hjelpe oss litt hvis vi klarer å komme oss dit. Men det vi må prøve å finne jo luksus toalettpapir. Her skjer ingenting! Der ja. Har jeg mye ammo? Ja, det har noen gammel, tror jeg. Jeg føler at det har kanskje litt høyt volym på meg selv der. Skru ned litt. Det fra hvis dere, det litt høyt til dere da. Det test, altså. Hallo! Kanskje litt høyt til dere, ja, når det skjer. Hvis jeg tar og gjør om jeg setter ned til 70. Det ble bra. Jeg tror det har vært litt bedre, da hører dere meg bedre og spiller litt. Kanskje gjør om litt. Gjør om til 80. Ja, det er bra. Okay. Er det noe her da? Er det noe her da? Er det noe her da? Hallo! Er det noen her? Jeg trenger luksus toalettpapir. Hvis vi ser noe som rører på seg, så bør vi egentlig skjøt. Det et sånt type spill her. Oi! Her det noen krystaller, de litt verd. Jeg er verd litt. Det er begrenset hvor mye jeg kan ta med meg da. 22,5 kilo kan jeg ta med meg. Nei, vent, jeg har jo... Vent da. Jeg har jo kjøpt meg en der. Eller... Hva det som lyser nå? Det den som lyser, eller er det lommelykta på gunneren som lyser? Det det ingen som vet. Oi, her det litt radioactivity. Her det noen hus. Hallo! Det noen hjem? Der var det noen farlige greier, ja. Shit. Det sånn... Ja, jeg vet ikke hva de med, men etter at ting ble litt radioaktivt her, så dukket dem opp. Jeg må hile litt her, jeg. Jeg tok litt skade når jeg tok. Så det litt uhyggelig når det regner og torner og sånn, da. Det litt sånn... Ikke det så godt. Det bandasje, men det har jeg vel nok av, egentlig. Trenger jeg noe der av kaffe? Oh, ja, jeg kan ta det med. Det et litt figur jeg trenger, egentlig. Veldig spesifikt. Nemlig toalettpapir. Ja, smartphone, da får vi litt penger. Fruit juice, da blir vi litt mindre dehydrert. Da med en cooking pot, i tilfelle vi trenger det, resten driter jeg i.
Nærmere da. Begynner også å lute dem, men de har jo bare litt kjøtt. Jeg er ikke så glad i sånn god kjøtt. Åh! Bette! Åh, en fyrtøy, gitt. Impoverished medkit. Papir. Rope. Den må nå ha med. Nå batteri er greit å ha med. Jeg vet ikke hva egentlig. Hva som er lurt å ha med egentlig. Åh, jeg har hørt noen. Hallo? Åh! Ok, nå må vi lade litt her. Åh! Åh! Nei, det er en fyr! Det er en annen fyr der! Det er en annen fyr der! Åh nei! Gunneren min jamma! Åh, faen! Den er farlig! Åh! Den har skjedd meg, tror jeg. Kanskje. Akkulio! Hva er det da, Akis? Faen, jeg død, da. Nei! Ja, det er vanskelig å spille, det er det som er problemet. Åh. Ah, ja. Nå går den dagen. Nå har jeg vist dere det spillet. Nå fikk jeg lyst til å spille noe mer, fordi jeg egentlig kom på at her er spillet. Jeg er... Jeg synes jeg er litt kjedelig. Hehehehe. Men, det var greit å få vist hva jeg holder på med det siste. Nå må vi prøve noe annet i stedet. Noe annet. Fortsatt på litt Elden Ring da, det er lengst jeg har spilt det. Slå den. Gjør om på ting her. Da må han kontroller. Sånn. Så prøv litt mer Elden Ring. Ja, men... Da må jeg ha kontrolleren. Så må jeg ha... Jeg mangler egentlig ledning for å... Nei, jeg kan bare ta den som vil lade telefonen. Ja, jeg tror vi gjør det. Jeg har jo bare 46 på telefonen, prosent. Vi får se om det varer hele streamen. Elden Ring. Japanere kan jo lage skikkelige kvalitetsspill, ass. De dominerer ikke spillmarkedet så mye som de gjorde før i tida, men... De gjør det nå. De gjør ikke det nå. Men de lager fortsatt gode spill, var det jeg mente å si.
Stemmer det. Jeg var jo i et område hvor jeg holdt på å kjempe mot en boss som jeg aldri klarte å ta. Kanskje jeg heller skal... Nå bare vise dere den bossen da før jeg gjør noe annet. Hvilken vei skal jeg da, tror jeg? Skal ikke engang. Det er så mørkt her. Som boss som jeg ikke har peiling på hvordan jeg skal ta. Jeg har møtt min overmann når det gjelder bossa. Oi, nei, jeg gikk feil. Bort! Jeg skal ikke prate med deg. Så jeg tenker å prøve å prate den en gang. Det er noen bosser som... det er tre stykker samtidig faktisk. De har laget krystaller, og det tar lang tid før jeg klarer å gjøre noe masse skade på dem, for jeg må slå dem veldig mange ganger for å ødelegge den krystallkroppen de har. Og når jeg har gjort det, da tar slagene mine mye skade. Men før den tid, så gjør det nesten ikke skade. Og ignorerer gjengen her da. Og ikke håpløs i denne situasjonen er. Til og med sømmenhjelp så er det her vanskelig. Jeg visste dere. Det er tre stykker, det er så rått parti. Det er en sånn sirkelfyr, og så er det en sånn trolldamemann. Jeg vet ikke om det er dame eller min, men noe er den. Kjør! Ingenting! Hjelper ikke at de oppgraderer... Ok, nå kan jeg hjelpe meg. Nei! Nå fikk jeg Scarlet Rotto, jeg hater det. Det var døde jeg, gitt. Det var døde, så fort gikk det. Og det er liksom, det tar ingen skade. Sånn det. Så jeg har egentlig bestemt meg for å ta dem her en annen gang. Når jeg litt sterkere. Da går vi ut her. Jeg tror veien ut er her. Ja da. Det er et område som er litt vanskelig, ikke? For å si det mildt. I et litt sånn... uhyggelig område! Ro ned! Vent da! Jeg glemte av han der. Jeg helt glemte av han der. Eller hodet her, jeg vet da faen. Ja, sånn det skjer så er det... Det er litt brutalt her. Jeg er liksom i det verste området jeg har vært i til nå. Nemlig det røde området her. Det er brutalt her, altså. Men, for... Skjerp oss, så går det bra. Utrolig at de der spåner. Au! Oi! Ro, nei! Dæven, han tok meg igjen! Han gjorde det der to ganger på rad. Jeg merker jo lenger og lenger ut i spillet kommer,
jo mer og mer brutalt det å ta seg lange pauser fra det spillet her, ass. Bedre med å ta inn i tosken, hvertfall. Helvete stritt. Ta deg. Jeg skal ta deg. Så snik meg foran den, bakken, men jeg heter det. Da kan jeg inn at det går. Tok jeg halve livet, en tredje kanskje. Der ja, sånn skal det gjøres. Så du hvor stor forskjell det var? Bare du vet hva du helper med, så blir alt mye lettere. Gjør ting rett. Jeg var inne i et sånt slott her tidligere, som jeg har lyst til å gå tilbake til, bare for å undersøke litt. Det en ting det ikke mangler på i det spillet her, så det slott. Skumle, farlige slott. Det var her jeg kom fra, tror jeg. Her, ja. Oi, sånn, stemmer det. Det var sånne magiske boulders her, ja. Bare plutselig dukker opp. Uten mål og mening. Åh, hør den! Okay. Åh! Hva som skjedde egentlig? Hva var det som var til det? Silver tear husk? Hva da? Ok. Da skal vi gå her og bare... Hør sånn. Når jeg her er skuld. Det er en sånn liten dør her som jeg ikke har vært inn i, så jeg må se litt i. Oh! Selvfølgelig er det en boss til inne her da! Nei, ok, det blir ikke noe bossfri kveld det her, nei! Det vil si... det er kanskje litt mye å be om når man spiller Elden Ring. Vi får se da om vi har noen sjans på han her, eller hun her, eller hva noe farsken som dukker opp her. To stykker, ja. Horslig. Hva er det man gjør da? Der er du, ja. Pisk! Bruker du pisk som våpen? Hæ? Er det lov da? Åh, shit, hva jeg gjør? Shit, jeg har rekkevidde. Den fisken. Den var ganske lett da. Hva tenker man? Nox sword stress. Nox små. Nox flowing sword. Fikk jeg noe. Den er jo bra da. A grim. Åh, dæven for et sverd. A grim weapon wielded by swordsmen of the Eternal City. This shuttle is a blade as fine as needle. As a needle. Forged from liquid metal of silver tear, it is thoroughly tempered until hardened. Unique skill, flowing worm. Templar transfer armor into its liquid form, swinging the armor like a whip to perform a sweeping slice over a wide area. Ah, så var det det dama gjorde, ja. Det er et sverd som også er en pisk. Det er jo veldig japansk. Hvorfor kommer ikke vi pisk-kategorien her da? For jeg har jo faktisk ikke en pisk her. Skal vi teste den ut litt da? Hvor er du igjen da? Der er du. Spesielt akkurat det. Men det er jo først når jeg gjør sånn at fisken kommer. Ohoho! Nesten litt... både litt sexy og herselig samtidig.
Ok, men vi klarte den bossen her var noe artskillig lettere enn... Hvor står det da? Seek right. Seek left. Ja, hva er det? Lystas glenstonstaff. Ok, trollstav, det trenger jeg jo ikke. Jeg er jo primært ikke en magiker, men... Undersom om jeg kan jo wielde den, da. Bare sånn. Nei, da må du ha 52 intelligent, og intelligence og harver det. Jeg, hva er det jeg har, da? Jeg har 15. Jeg er litt lite. Ok, men da har jeg vel egentlig sjekket det jeg tenkte å sjekke med det fortet her. Kan vi gå tilbake til det vi var? Nei, hvor det var? Her? Den peker dit, men den peker ingen plass. Ville... Ja, det var noen der. Jeg skal gå dit bare. Teleporter der. Teleportere deg. Ja, for det var sånn dame der som har sånn Scarlet Rot. Hei, du! If you are wise, you will leave immediately. Men du, jeg har kur til Scarlet Rot. Jeg kan kurere deg. Jeg har medisin. Men jeg vet ikke hvordan jeg gir det til deg. If you are wise, you will leave immediately. My flesh bright. Ja, men jeg har lyst til å hjelpe deg. Jeg må jo hjelpe sånne damer i nød. Ellers er jeg jo ikke en ordentlig mann. Får vi se. Men ja. Det er død av sist. Jeg kan jo plukke opp dere. Så er han jo tilbake. Skal vi prøve å ta den igjen da? Bare for sånn vi har lært. Hvis det går rundt den. Aha! Steak. Jeg var nære på. For nære, egentlig. La oss hile sakte. Nei! Jeg tror jeg har feil! Det er liksom... Det jeg prøvde å trykke var jo å trykke knappen for å aktivere en spell. Problemet er at når spellen er healing, og du har en flaske som også healer, så kobler hjernen min feil og tenker, ja, men da må det være samme knappekombinasjon som når du trykker på flaska. Nei! Det er... Du må trykke på aktiver... healing-knappen? Nei, aktiver... gjør spill-knappen. For healing-knappen er en annen knapp. Men når spill-knappen er en healing-spill, da blir hjernen min litt fortumlet. Hvordan går det her da? Grylse Dragon Barrow, og dæven er det draga. Ja, det var det, ja. Skikkelig Dragon Barrow. Det her, ja. Ok, skal vi prøve å ta fyren, eller? Oi. Og det er to av dem! Shit! Jeg er ikke forberedt på å ta to drager samtidig! Hvorfor fikk ikke jeg noen boss... HP-greier? Helvete, det er flere her, jo! Er det mini-drager bare, kanskje? Ja, de er litt mindre enn de største dragerne jeg holder på med. Ok, la oss bare ta en av dem, da. Kom igjen! Mini-drager meg i ass!
Ja, men har dragene blitt så vanlige her at du ikke får sånn boss health bar engang? Okay, heldigvis er de drittreg da. Men shit, de er med tålet mi! Åh! Shit, jeg drept fyren min. Jeg er ikke helt forberedt på det her! Au. De sprøter jo ikke ild. Det var veldig tregt av den skal nå. Faen. Faen. Sprøter du ikke ild, du? Ett slag? Ok, nei. Selv om det ser ut som det er litt mindre drager enn dem jeg har kjempet mot før. De er alt for vanskelig. Ja. Men la oss uansett gå dit på nytt. Hent runene våre. Så bare... utforsk området uten at vi nødvendigvis må liksom ta dragene. Men herregud, tre drager på en plass. Det er vanskelig nok med en. Føles litt ut som å være i Game of Thrones akkurat nå. Eller House of Dragons, mener jeg. Oi, for mye drager! Sto det noe her? Try up. Prøv å si at gå dit og ta dragene fra oven. Åh, ikke vær så sur på meg da. Det er enda en drage. Faen, her i plassen jeg lever opp til navnet, altså. Fy faen, det er min drage her. Trodde det var en fjell. Enda! Åh, herregud, det kryr jo av drage her, jo. What the hell? Jeg trodde dere skulle være sjeldne. Dere er jo ikke sjelden, dere er jo vanlig, like vanlig som kua. Farlig, veldig farlige kua. Det sto et eller annet om å... Seek precious item. Precious item? Hva er det nå? Smitting stone. Ah, den er bra. Smitting stone. Oi. Er det den største dragen en døv, eller? La oss utforske området. Det er en ting som er bra med dragene her, og de er utrolig treg, så de er vel ufarlig så lenge jeg er på hest. Det ser ut som det er ungene til sånn mordragen, den største dragen, og det virker som den dragen er død. Er du død? Den har jo health bar, jo! Den har health bar! Ah! For har du så mye unger, da? Åh, daven! Åh, daven! Kan jeg klatre opp på deg?
Får ikke jeg lov til å klatre opp på deg? Men den har health bar. Men jeg gjør nesten ikke noe skade på den da. Så jeg litt redd for hva som skjer hvis jeg faktisk slår ganske mye på den her tingen. Men jeg vil klatre opp på den. Får ikke jeg lov til det? Nei. Jeg har ikke lov til det. Spillet vil ikke lette meg. Her er ikke lurt, her er ikke lurt. Her anbefales ikke. Men må være sånn det skjer nå. Det vil ta jo 100 år. Kanskje ikke jeg skulle ha gjort det der. Ja, du er i livet, altså. Faen, jeg... Det er dritten jeg er i livet. Foregår. Lanser han ned igjen. Try blood loss. Bloodloss required ahead. Bloodloss, ja. Ok, jeg har jo det. Hvis jeg gjør sånn da. Oi, det hjelper, det hjelper, det hjelper aldri. Se på livet. Se på livet! Ho-ho! Vi skal ta dragen! Rah! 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 Vi gjør ut seg. Det bra. Det den største dragen vi har tatt! I am a dragon slayer! On easy mode! Jeg får ikke komme noen av de ungene som kommer til meg. Nei, jeg må se. Ja da, her det går. Her det går bra, her det går bra. Bloodloss gjør susen. Sorry for å drepe mora deres, men spillet oppfordrer meg til det. Og dere er... Ja, mennesker og drager passer ikke godt i lag. Med mindre du er en Targaryen. Jeg tror de finnes ikke her. I denne universet. Nei! Ikke kom hit! Ikke kom hit! La meg få drepe mora deres først. Kom igjen! Kom igjen! Hva er det blitt nå? Kom igjen! Der ja! I killed your mother! Oh yeah! Fikk jeg drag i hjertet. Hva skjedde? A new draconic power. Ja, det går fint det. Oh yeah! Nei, vent! Oi! Alle ungene forsvann også! Nice! Da ble det jo så mye enklere her for meg! Det var jo meningen jeg skulle gjøre det der da! Vi kommer oss til det fort, til det tårnet etter hvert. Men la oss gå til... Det var da noe byggverk borti her en plass. Ja, nei.
Jeg vil jo si at dere må være den enkleste bossen jeg har kjempet. Vanskeligste var at det tok tid. Her vet du... Now what kind of fort is this? Whose fort is it? And how can I marry into the family? Ja. Gjør han noen flasks her? Ja. Gjør flaskene bedre. Du kan jeg levele opp, kan ikke jeg det? Jo, det kan jeg. Jeg kan... Jeg kan levele opp tre ganger. Hva skal jeg levele opp? Jeg vet jo ikke hva jeg skal levele opp. Sånn, sånn. Og vi går. Ja. Vi gjør sånn. Jeg er litt usikker. Kanskje strength. Vi tok strength i stedet min. Nei, dexterity. Nei, faen vet ikke hva jeg skal gjøre. Dexterity for faen. Ja. Ok. Kanskje jeg skal ha en annen hjelm? Har jeg en hjelm som er bedre? Den er bedre mot fysisk angrep, men... Ja, da fikk jeg tak i den. Er den mer eller mindre enn den jeg har? Er den mindre? Ah, shit, jeg går jo med ganske lett... lettvekta greier, jeg. Den... Wow, nå ser jeg ut som en skikkelig ridder, da. Haha! La oss ha kanskje litt lettere gauntlet. Det er noe jeg kan ha på meg som gjør at jeg blir lettere, da. Nei. Jeg er alt for tung, ikke? Jeg må ha noe lettere rustning her, da. Den er lettere, da, for så vidt. Jeg må ha lettere hjelm, da. Jern. Den er jo lett. Det er jo ikke en hjelm engang. Det er en sånn rødhette sjal. Fjern den, og så kan jeg... På den... Den kan jeg ha... Den. Da har jeg litt høyere attributes. Da kan jeg vel bære litt mer, kan ikke jeg da? Nå kan jeg bære mer, ja. Vesten er jo den der da, men den er litt for heavy. Den her er bedre enn den jeg har på meg nå. Jeg skal gå med den, for den er ganske fin. Den er litt rar, den rustningen her, men den er litt fin også. Nei, det var mye finere den jeg hadde. Passet litt sånn bedre den. Resten jeg hadde på meg. Ok, da er vi klar. Ja,
spille litt regn. Se hva som her da. Åh, det var mørkt hvertfall. Den forberedt. Oi, sånne her. Hello. Tar litt mer du enn onklene og tantene dine, eller? Slektingene dine. Oi, ja, det var sånn, litt sånn sterkere da, men det der sånn... Det går så bra. Åh, bare pass på at du blir forgiftet! Ok, jeg blir forgiftet uansett. Hva gjør? Oi! Hæ? Hva som skjedde der? Plutselig bare mistet all livet tvert! Altså, det mye av sånne gamle kjæring... flaggermus-greier. Så de er litt sterkere, men... vanlige. Ok, jeg må passe meg litt mer. Passe meg litt mer her. Try summoning. Nei, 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 trenger ikke noe summoning. Bygg summing to another world. For å hjelpe noen andre. Det kan jeg gjøre. Oh! Nei, ei, ei, ei. Må ikke bli... Må ikke bli forgiftet nå. Ok, summing to another world. Let us help this guy. Håper jeg rekker å hjelpe den da. Help to defeat bloody finger. Ok, jeg må et stykke unna, virker det sånn. Nei, invader defeated, jeg rakk ikke å hjelpe! Eller invader, stod det invader defeated? Nei. Det er feil her, ja. Ok. Oi, jeg inne her igjen. Nei, jeg lov det. Kommer meg forbi her da? Løst inn igjen. Shit, det mye rart her da. Så det fortet her laget for sånne flaggemust folk. Ah! Oi! Ok. Stikker av, da. Nei! Nei! Jeg gjorde akkurat det samme igjen! Faen, altså, det knepet der. Jeg har gjort sjans. Jeg brukte jo til og med skjold, og det hjalp ikke engang. Kanskje jeg må summon hjelp lel, da. Så må jeg poison... må ha sånn poison-greier klar. Ok. Må hjelpe deg du nå. Ok,
tok jeg to ganger, det var ikke nødvendig. Nei, faen altså. Helvete! Det er poison da. Det er bra. Kom igjen. Åh, nei! Jeg døde igjen! Herregud! Jeg spiller så dårlig! Fuck! Oh. So you're flying now, is it? To Tja Africa? Flying? No, I'm not flying. I am trying to kill flies. That's what I'm doing. And it's very hard, also. Very hard. Not sure how to do it. Oh. Okay, you are dead. Og så var det mørkt her da, bud. A little bit mørkt. Mørkt, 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 mørkt. Okay. Keep fighting! Ah! Okay, hva skal vi gjøre det for nå? You are weak, but you are a good distraction! Åh, jeg skulle ha... Ok. Too many... Don't kill my friend! Ah! Nei! Åh! I'm not sure how to take these guys. Maybe I can use another summon. Cool, how many magic do I have? How do I see that? Magic 100. And you steal a wolf hidden as an undead knight, fighting common animals in serene landscapes. No! I'm just a knight now! In killing stuff in serene landscape. Yes. No wolf anymore! Him down. Okay, the first one is always easy. Maybe this can be a good. Okay. Oh, let's just summon some help. Shoot them down. Kill them all. Okay, yes. That's good. Now we need to kill more. Ooh. Okay. A lot more stupid people there. Hvorfor kan jeg ikke røre meg? Ah. Okay. Okay, yes, yes, yes. And I'm poisoned, but it's okay. I have sånn der... antidote. Oh, okay, okay, okay. Ah!
Endelig. Ok. Where's my magic der? Ok. Oh, var det wrong drikke? Wow, you white people really have interesting way to enjoy time that is far so. Huh? You white people really have interesting way to enjoy time that is for show. I don't understand that sentence. Okay. Okay, where to go now? Let's take the loot. And, hvor skal jeg nå da? Oh, there's another one. Just try to make clip because this one is hilarious. Cake. Okay. You say so. I am Eldring is a very hilarious. Yes. It's a very funny game with very funny things. Okay, and what's here? Only a stupid chest. Beautiful. What is beautiful? The tree? I guess so. It's a beautiful tree. A very big, beautiful tree. Ah! Wasn't that the medallion which had another half that I already own? Right half of a split medallion depicting the tree, branching the medallion with both half conjuncted will activate the grand lift of Dectus, connecting Altus Plateau to Luvilina. The left half is said to rise in the coastal fort height to the far west. I think I have the other part. And the lift. I really want to take that lift. Men hvor den andre hafen da? Where is it? There are all the medallions, but where are the half medallions? No half medallions. I cannot use it. Maybe it's another guy that have the other half medallion. Maybe I gave it away or something. I don't know. I don't remember. Okay. Talisman ahead. Therefore, try jumping. Okay. I'll go here then. See what happens. Let's go. Be wary of fake, but seek an invisible sword. There's some invisible swords here. I don't like ghosts. Okay. Whoa, that's a badass. Diamonds. Jeg så dårlig å spille her. Jeg ute av trening. Now all the fly thingies are back. The only badass is you, don't forget. Oh, thank you. I tried to be, but I don't feel like it. Okay, let's just ignore the
Fly guys. I hate you. I hate you so much. Okay. Okay, I'm poisoned, but it's okay. Let's just eat antidote. Oh, the fl- can- Ah! They're coming after me! Or they maybe- Ah, they haven't learned how to fly upwards. It's a bit weird. Bats that cannot fly upwards. That's a bit weird. Good for me. Okay, let's try again. Okay, that's not good. That's not- Oh, it's another one! Okay, took him down. And now the other one comes. I will kill him. With my jaw! And that's not the right upgrade, that's the right upgrade. Okay. Let's do this. I kill you! Okay, you are not so badass. Okay, you are badass. Ah, you are badass! Oh, fuck! Oh! when did this game become so hard? I thought I had mastered this game, but it's I guess it's maybe a long time since I played last time. Let's try again, let's try again, let's try again, let's try again. I'm being summoned to another world. That's good. Ooh. Let's see if we can help the guy from another world. A bit tough. Okay, where to go? Where to go? Where to go? Okay. Are you? No. Okay, I help. Are you, do you struggle? Ah, det han jeg skal hjelpe. Hello! That was the wrong one. Oh! Okay! Where are the guy that invades you? Wait a minute, maybe, no, you're not the one I'm supposed to protect, you're another hunter like me. Where is the guy we are supposed to protect? Where is the guy we are supposed to protect? Oh. He's down there. That's too far away! How do I get down there? Why did I get summoned here? Oh, he's about to die and I can't do anything about it! Oh my god! Okay, I guess I have to try. I cannot summon my horse, so it will take a long time to go. I don't know how to get down! Get down, get down! Can I go down here? Nah. Okay, this is a big problem. Well, the host is still alive and the invader is also still alive. That means I'm still here. Until one of them dies, I will still be here. Da skjønner jeg hvorfor en fyren for andre veien. Han ble sømnet på samme plass, ja.
Okay. Maybe go down here. Yee-hoo! I don't have time for you. I don't have time for you. I need to protect my host. Protect the host of fingers. It's a long way to go to the host of fingers. A long, long way to go to the host of fingers. Long way to go, long way to go to the host of fingers. The invader is very good at surviving when he has... It looks like he has... It's 2-on-1. And soon it will be 3-on-1. Oh, but he's about to die. Let's see if he can help. I think the invader here is very good. He has survived so long. Very long, yes. But we will protect him anyway. There is the invader, the red guy there. It shoots the stuff. Let's help. Oh, wait a minute. Are we doing like a duel or something? Are you not helping? Okay, I guess we are doing it the gentleman way. We do it one at a time. I can do that. Hello, hello. So, do you want me to help him or should we just wait and see who wins? I guess we can do that. Okay, it doesn't look like the hunter is winning. It's the invader. They're using the same weapon. No. Or, yes. No, I don't know. Oh. Why can't I see that? Okay, there I can see him. Oh, he's about to die. He's about to die. Well, he still has health. I think the invader is a very good guy. Oh, he's a very good. I don't have a chance against that guy. But I'll try anyway. But maybe he doesn't have enough flasks. I kind of want to just help him, but I guess we're not doing that, because if we could, then he would have done it a long time ago. Ah! The invader died! The hunter Lunk is the winner! Very good, sir! Very good, very good, very good! Congratulations, and thank you for the runes! Skikkelig gentleman's invasjon der. Det bra. Gentleman's invasion. We like it. Ok, ja, vi var her vi var. Åh, dæven! Very good timing, Afrika. Let's spawn some help. Whoa! Where did he come from? You don't have a chance when we are two!
helping together. Okay. Where's the other guy? There was another one, wasn't it? Oh, there you are. Hello! Okay. This is not a very nice place, though, but I don't think nice places exist in this place. In Elden Ring. Wow, you're tall. You're 2 meters! That's a lot! Oh. You go down here. What is here? I wonder. Doesn't look like anything here. Oi, hvem du slåss mot? Oh. It's the birds again. Oh, and a rat! You don't like rats. What are you fighting? Oh shit, you're fighting that guy! I didn't see him. Maybe you win too. You're aggressive, that's good. Oh, now you die. And now you die. The woman has dinner ready, so have to go for a bit. But I'm wishing you the good luck in this animal fighting ring. Thank you very much. You are welcome to come tilbake any time, da, ikke? Just be safe and don't do anything stupid. Yes. That's a good tips. Okay, I'm sure not to make a... Oh, let's try and jump here. Oh! Ah! Why don't I have my flasks on my fucking... This game has actually been a little bit hard. Been a little bit hard, actually. Da ser du det samme igjen. Spring. You are dead. You are so dead. Why can you not move up? Ah, shoot them down there. Can you traf them? Yes, you can traf them derifra. That's very good. I like you doing that. I can take the other one. If I can find him. What? Yes! Oh, nei. Oh, nei. Okay, you are dead. Good. Oi. Fikk jeg en ny rustning. Oh, den var fin. Men, den var litt dårlig. Oh, enda en fyr. Bra du ikke angrep meg, da.
irritere meg den vanskeligste rydderen jeg har møtt på, altså. Om det noen flere her, da. Å faen, det noen der, ja. Så jeg den, ja. Her, ja. Nice, nice, nice. Nice price tiles. Faktisk, de har faktisk samme skjold som meg. Eller jeg har samme skjold som dem, for jeg har jo stjert det fra dem. Rett skal være rett. Right shall be right, men not left. Åh, ja, ok. You're dead. You are so dead, my man. My good man, you are so dead. Please stay dead. Shit, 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 jeg hørte at det var to som spawnet. Der ja, Ha litt mer healing power. Nei! Det var den jeg skulle bruke. Herregud, så mye de tar! To bytter er nesten død. Du kjøper på noe. Oi! Bra! Kjøp på ham, du. Jeg må ikke kjøpe sånn, da. Oi, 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 nå ble jeg forgiftet. Ok, hvor er vi? Du tar mye. Ok, der. Ho. Shit. Det er utrolig hvor mye fiender plutselig tåler nå. Det er nesten litt sykt, må jeg si. Oh, hei du. Nå er vi på den andre siden, ja. Will this be a talisman? Åh, Radagons sårsil. Hva er den gjør til? Greatly raise attributes, but also increases damage taken. Hvilke attributes da, tror jeg? Øke attributes på... Hva er det, ja? Den gjør ikke streng. Det er vel den bedre versjonen av den der. Så
sånn. Ja, det det. Den blir... Ok. Øke attributtene mine. Hvor skal jeg ta? Det vel ikke mer å finne her, kanskje. Not think there's any more here. Or is it not? Jeg går i hvert fall ikke ned. Jeg tror ikke det noe mer her. Nothing more here. Woo! I have done what I need to do. Nå kan jeg følge en veien da, så finner jeg et nytt kart. Artig da, at det dukket opp en fyr fra Afrika i chatten da. Så håper jeg at det går bra med den. Shit. Det er flere drager her, ja. Well, I'm not going near you guys. Dragons are for too strong for me. Ok, la oss plukke opp noe her. Gravelstone, ikke jeg? Må slutte å skrike så galt jeg har blitt skremt. Virker ikke sånn at jeg kan sprute ille i gjengen her. Det er jo veldig kjekt for meg da. Her ja, map found. Da får vi se på det mappet da. Da får vi se på det mappet da. Her og så. Vi gjør det. Det er den veien som går ned her også. Vi må se på det først. Er det noen koselige folk her da? Oi. Jeg gikk ikke langt ned. Oi, der har jeg vært før. Det er den snarveien. Ok, jeg kjenner meg igjen, men jeg har aldri vært oppå her før. Jeg skulle ha gått her. Kan vi fære tilbake for uttida? Jeg har jo vært der før. Nei, det har også gått... der har vi et... noe som vi trenger. Før jeg går videre, så skal jeg gå til rundebord og høre om noen har noe å si om dere medaljongene har skaffet. Medallion, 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 medallion. Do you have anything to say to me? Journey to the capital, Lendell. To the east of the Altus. The two fingers will deny you. You may be. And there was a sir.
find the Albinore she hides. Jeg har funnet hun. Jeg tror jeg har funnet dere medaljongen, men hvordan putter jeg dem sammen? How do I put them together? How do I put these guys together? How do I put the guys together? How do I put the guys together? Oi, bye. De jo ikke her. Ikke her. Baggins. No, Dubaki. Hey, hey. Ah, you again, is it? Hey, hey. The recusants sent a lackey. Can you believe they invited me to join them? Now, after what they did, I can scarcely believe it myself. Did they think me a fool? You might be surprised to learn I took them up on the offer. Then I only had to ask. The location of the recusant hideout. It's on Mount Gelmir. Found off the old road that leads west from the town. Jeg husker ikke hva vi pratet om, men just you wait, wretched recusants. You'll rue the day you insulted my name by laying hands on Lanya. The tale of House Hoslow is told in blood, after all. Hoslow, ja, sånn Hoslow-fyr, da. It's on Mount Gelmir. That's where they hide, just you wait. Ja, Mount Gelmir, jeg driter med Mount Gelmir, ja. Enke, hva du sier, da? Oi. Er du syk, du? Det var litt dumt, det da. Jeg tenkte prate med deg noe mer, da. Nå må han slutte å dø, ja. Slut en dag. Nei, du har ikke noe interessant å fortelle meg. Der var jeg i stad. Var det noe du ikke har artig fortalt meg? Nei, vi har pratet om det her før. Kanskje du kan oppgradere tune spiriten min litt? Hvem jeg ville skulle oppgradere. Det var en annen fyr som jeg ikke finner igjen. Det var det. Der. Vil ikke henne. Oi. Ble jeg sømmen at hun hadde World igjen, da skal jeg hjelpe til. Well, I took you no matter if I had your own. Let's do this. I will help. There's another hunter helping. Oh, han er allerede på vei til å dø, jo. Det er forstått bra for meg da, men vil jo gjerne hjelpe til. Nei, det er døden. Aaaa. Hva fikk du gjøre nå? Aaaa. Aaaa! Father has, and now,
på det grann der. Nei, jeg orsket jo. Foregår her da. Noe som foregår her. Nei, det var ikke mye nytt å fortelle om her, nei. Men da vet du at det er et oppdrag som sier at jeg skal hit. Men før jeg gjør det, så skal jeg hit. Så skal jeg høre med han der duden, for det var et eller annet. Han ulvemannen... Det var et oppdrag med han ulvemannen jeg skulle gjøre her nedi her. Men så fikk vi til å komme oss videre. Og så sitter jeg på hva det var vi skulle gjøre for å komme oss videre. Og nå må jeg smake med han igjen for å høre om jeg har klart å gjort det eller ikke. Hva? Her er flere av dere folkene som jeg har... min favorittsømmende jeg laget av, holdt jeg på å si. Er du her inn? Nei faen, jeg ikke gjør noe mer. Du sto jo her tidligere, hvor er du her nå? Det var kanskje du som sa jeg skulle til dere slottet som jeg tenkte å gå til. Jeg får ikke at det... kom igjen, la oss... jeg husker ikke noe mer prat. Noe mer slåssing akkurat nå. Hvorfor får ikke jeg lov til å... Der ja. Ok, la oss gå dit. Eller var vi ferdig der vi var i sted nå? Var vi ferdig? Nei, vi skulle opp i det tårnet. Ferdig det tårnet først. Det er så mye å gjøre, det er så mye å gjøre. Let's go to the tårn. Det vil egentlig skje det. Åja. Der har vi jo vært. Ja. Go, how to get into the big tower. Åh. Jeg hører en sånn... ja, der har vi en. Ah! Jeg treffet ikke. Nei! Nei! Her ja. Den er eksplodert, men det gikk bra. Hvor er inngangen til... oi! Hvor er inngangen til det tårnet her da? Ned her, tror jeg. Tør tårnet, tårn, hvor er du? Tårnet, inngangen til tårnet, tårn, hvor er du? Og så regner det. Det regner, og det regner, og det regner. Reng, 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 reng. Hva er dette for noe? Et møte som ikke jeg har blitt invitert til, det er jo så særlig dumt da. Det møtet var kanskje lenge siden. Wow, dragon... dragegris... som ødelegger dragon. Rune Ark. Og den ene der som er litt sjelden, som er en bra ingrediens til å lage litt sånne rare ting. Men... Åh, da vil stik! Hva skal du? Jeg kommer til vann, ja, hei, jeg er til vann! Mortal Kombat! Velkommen, velkommen, Nørtvern. Velkommen til stream. Håper du har det bra. Her er det Eldring. Og nå har jeg aldri vært så nære helvete som her, altså. Dette her er... nå... her er det vanskelig. Her er det vanskelig. Item ahead. Jeg tror ikke på deg.
Akkurat nå så prøver jeg å komme opp i et tårn, men jeg finner ikke inngangen. Jeg viser deg. Og så har jeg funnet masse nye drager, flere av dem. Jeg tør ikke å gjøre noe med dem. Så jeg bare går feil forbi dem. Heldigvis når de er sånn små, så spruter ikke dem ild, og det er bra. Det tårnet her prøver jeg å komme opp, komme inn i. Men som sagt, jeg finner ikke inngangen. Og jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre for å få det her til. Vent litt rann. Der er det, der er det jo en stige, det er sikkert der. Victory. Ok, men da må vi, går det bra å hoppe ned her da? Det er dit jeg skal. Vent litt, den stige der også. Ja. Da er det vel der jeg skal. Hva sånn. Hva som er her først. Her var det smal vei. Utility ahead. Likely pickle. Time for regret. Ja, ok, så det var blindvei. Ah, the despair. Ah, blindvei. Ja. Nei, da får vi ferdig tilbake. Åh, pass på ikke god dat ned. Hihi, vart skremt nå, ja. Ja, faen, det vart det. Oi, daven. Jeg har vært skremt nå, ja. Ha det bra! Ok, så. Da har vi funnet veien til tårnet. Hvordan kan jeg se videre her? Eller det vil si, jeg må jo utforske det. No precious item ahead. Ok, så du forteller meg da at det ikke er noe vits i å prøve å føre dit. Greit, takk for tipset. Jeg satser på at dere var et godt tips. Selv om jeg ikke har fått bevist det, så siden den har fått litt appraises, det ble bra. Ok, let's do this. See what we can find in this tower. Udero. Tosk. Sikkert en tosk. Rar inngang til tårn, det er faen meg ikke noe dør, jeg må... Åh, shit. Hvilken vei skal vi nå? Nei, jeg prøver å gå her da. Kanskje vi må ned igjen? Ja, men da må vi passe på å ikke gjøre det samme som han gjorde. Hvis vi bare... Vent. Oi, nå ble jeg sømmet til han hadde behøvd. Hold du på med DLC 1? Nei. Jeg er litt på med DLC 1. Det er bare vanlige spillet. Forløpig har jeg ikke kommet så langt at jeg kan spille DLC 1. Du må faktisk runde spillet før du kan spille DLC 1. Ok. Nei, men hæ? Hva skjedde nå da? Jeg skulle hjelpe til! Ok. Nå er vi tilbake her. Ikke ta meg! Shit. Til og med de ganske... Ganske svake fiendene, de er ganske slagkraftige her nå. De må passe meg litt. De slår veldig hardt her. Det er den vanskeligste plassen jeg har vært i til nå, altså.
Og så, da tenker jeg akkurat her, men hele området her. Hele det røde området. Som jeg er i nå. Hele det røde området her. Så det skal vi med. Snake. Men har du gått fra ulvehode til bøttehode? Ja, nå ser jeg ut som en ordentlig bøtteridder. Jeg valgte den her egentlig fordi at den er rett og slett bedre enn ulvehode. Og derfor. Gi meg feil riktig. Shit, jeg kanskje jeg går helt feil ennå. Vi prøver lel. Diger fingerbøl. Fingerbøl, ja. Ja, kanskje det. Å, helvete. Jeg har fucka opp for meg selv. Ja, vi må prøve å gå ned igjen. Er det noe her da? Er det ingenting? Da går vi tilbake her. Der er det faktisk en item da. Oi, der er det en fyr som står da. Not here ahead. Åh, jeg trykker feil! Ok. La oss prøve å... Ta inn i fyren her nå. Nei, jeg bomma. Ok. Ok, nå blir jeg søvnet til enda en ny world. Når det her skjer, så er det... Jeg er en sånn hunter her, altså, som hjelper hvis noen blir invadert gjennom verden. Så kan jeg komme og hjelpe. Som de sier på Hitra... Du må ikke fære av nåles og fuck opp for deg selv, Kiss. Thank you, ja. Ok, hvorfor er du så lite, har lite kle på da, og hvor er den personen som prøver å invadere deg? See where it is. Her er det fullt av slemminga da. Skal vi, vil du at vi skal ta dem, eller hva er det du vil? Vi ta dem? Eller skal vi vente på hans minne av dere? Hvor er han som invaderer da? Truse Lisa vet ikke helt selv hva hun trenger hjelp til, tror jeg. Og en invasion-fyren. Nei! Ok, men det virker som han. Det er mye som er klart til land. Ja, det er bra. Faen at jeg død først da. Åh, faen. Jeg trodde jeg hadde skjoldet foran meg, og så jeg skulle ta opp skjoldet, og i stedet så begynte jeg å kaste spill. Åh. Truse Elisa vet ikke helt selv hva hun trenger hjelp til, tror jeg. Ja, nei da. Men vi ventet vel egentlig bare på at den innovasjons... fyren skulle komme, og jeg gjorde jobben min. Det var bare at jeg klarte ikke å overleve da. Det går bra. Jeg gjorde jobben min. Jeg fikk bare ikke lønn for det. Ok, ja, da er vi her igjen. Tralalala, tralalalala, tralalalala. Ja, ja. Men ja, du er villig til å prøve litt sånn fast med
Baldur's Gate etter hvert. Når du får penger for det. Jeg fant ut at det skal fint gå an at dere kjøper spillet bare en gang. Og at dere spiller split screen, og så kan dere spille online med meg og eventuelt Knut som blir med. Trykker feil! Jeg skulle hoppe. Vet du. Ok, der ja. Der ja. Det som er så dumt, det er den der knappen. Den knappen for å... ok. Knappen for å rykke tilbake, sånn som jeg gjorde. Hopp tilbake der. Og spring er den samme, det er bare det at du må bevege stikka fremover, og så trykk hold inn B. Men hvis du bare ikke gjør noe og trykker B, da hopper du bakover i stedet, og det synes jeg er litt sånn... det kan kanskje ha en litt annen løsning enn det, men ja. Men det er jo bare å bli vant til det. Nei! Oh, det gikk bra. Hvor er jeg nå, og hvor skal jeg? Nei, vi må gå ned her. Hadde vært veldig artig, altså. Randi ba meg om å kjøpe spillet tvert. Men så så hun prisen, tror det går an å spille split screen på to skjermer også. Ja, sånn ja. Ja, det er jo det beste. Ja, det var kanskje litt dyrt. Det er fortsatt ganske dyrt, fordi at jeg tror egentlig det er noe av det beste spillet jeg har spilt. Jeg har spilt det litt, men nå er det snart et år siden jeg spilte det. Da spilte jeg når det var splitter nytt. Det er det første spillet jeg har spilt som jeg synes har vært så bra og så overwhelming med ting du kan gjøre, at jeg klarte ikke å gjennomføre det, fordi det var så mye å gjøre. Og at jeg datt litt ut av det. Men det er noe av det beste jeg har spilt, og for å si det sånn, jeg kjøper sjelden spill til full pris, i hvert fall for den prisen. Men, eller er det så dyrt egentlig? Nå skal jeg sjekke hvor mye det koster. Det koster jo en del mer enn det vi har brukt og spilt tidligere, men det er vel ikke sånn. Det er ikke sånn 600-700 kroner, er det? Skal vi se. Jeg har forsøkt å sagt det, men jeg kan ikke også skrive bollerskitt. Jo da, det koster 600. Jeg tror faktisk det var billigere da jeg kjøpte. Tror å spille det multiplayer hever opplevelsen ytterligere. Det koster 599 akkurat nå. Jeg lurer på om jeg har faktisk betalt litt mindre, men jeg er ikke sikker da. Men ja, det er i hvert fall verdt pengene. Jeg kan betrygge dere med. Og om det skulle krasje med at vi ikke sånn fortsetter med spillet med hverandre da, og kanskje vi starter da etter hvert du starter en singleplayer-campaign selv. Altså det spillet, det er veldig bra, både singleplayer, multiplayer, halvveis multiplayer. Ja, jeg har aldri spilt et så gjennomført spill før som er. Det er veldig bra, veldig bra. Du kan ha sex med hvem som helst da, hvis du var lurt på det. Til og med en bjørn. Helt sant. Det har ikke jeg gjort da. Jeg er ikke så veldig keen på bjørn da, egentlig. Skal vi se. Hva skulle jeg gjøre nå? Jo, jeg skulle komme dit, men hva skal jeg gjøre da? Må jeg dra frem hesten da. Ok, Haha, LUL kommer fort frem noen nye sider, da skjønner jeg. Nye sider? Ja, sider av hvem? Av meg? Eller hva du mente? Nei, jeg har ikke noen ny sida, bare gamle sida.
gamle blir de. Men ja, det er mye rart du kan gjøre der. Og det er nesten som å, og det er nesten som å være en regissør. En regissør for ditt eget spill, altså det er så mange valgmuligheter, og ja. Skal se om jeg får til å kjøpe det for lønna og teste med split screen på flere skjermer og sånt snart. Ja, du får gjøre det. Du får gjøre det. Ja, nei, det spillet, det er så variert, vet du, også hvert valg du har, du kan gjøre, liksom leder til forskjellige ting i storyen og ulike greiner og ting. Du kan spille og spille flere ganger og få forskjellige utfall, og ja, nei, det er veldig bra. Så får vi finne noen faste dager som passer for alle sammen. Ja, det tror jeg vi må få til, vet du. Hva tenker dere da, er det best hovedsakelig i helgen, eller... Eller på kvelden i helgen. Det er jo kanskje best for oss alle, det er ikke det, fordi da slipper jeg å tenke på jobb og skole og sånn. Bettre. Jeg kommer jo bettre meg frem til det jeg har fått på. Jeg kan sikkert veldig mange fredager og lørdager og hvert fall søndager. Forbered til meg på å skulle selge det grundig inn for Landi her. Men det var nok å si at det er basert på Dungeons & Dragons. Ja, det er det, ja. Det er bra. Altså, har dere noen erfaring med Dungeons & Dragons da? For det har ikke jeg egentlig. Sånn brettspill altså, eller ja. Fordi, fordi... Når det er sånn kamper, så er det jo sånne, da er det basert på sånne kast, da. Ikke at du kaster faktisk i spillet, men for at du skal avgjøre hva du skal gjøre, det er turbasert, altså når du skal avgjøre hva du skal gjøre, da, så står det jo litt som hva hvordan terningkast du får, da, hvor hardt du slår med de terningkastene, da, og så er det noen cantrips og actions, og litt sånn forskjell på det, og ja, nei, det er mye forskjellig. Skal vi gå ned, eller skal vi gå opp? Jeg tror vi starter med å gå opp, jeg. Det er den det heter. La oss prøve. Usikker på hvilken dag, altså. Men det finner vi ut av. Har ikke spilt brettspillet, nei. Men har det i hylla. Var litt mye å sette seg inn i. Ja. Litt like mye å sette seg inn i spillet, men den mekanismen er basert på det som foregår i spillet, da. Terningkast, og det er terningkastene som avgjør sjansene, og du kaster sånn 1-20 terning, og noen ganger kaster du flere terninger, og ja. Det. Ja, det er veldig, veldig artig... interessant spill, og hvis vi spiller det her fast en gang, eller en annen hver uke, så har vi, da kan vi spille i sikkert et års tid uten at vi blir ferdig. Oi. Oi, jeg hørte en til, hvor var den hen? Kom igjen, prøv det da. Åh, shit, den slår hardt! Helvete, jeg glemte jo av at de slår jo veldig hardt her! Kom igjen, prøv det. Prøv det. Haha! You are dead, my friend! And so is your friend. Friend? Åh, hør du ikke det? Faen! Jeg trodde jeg drept deg, ja! Åh, det har vært... Det har vært så overrasket. Så, jeg er på en plass... At dere der har jeg tatt 1000 ganger før. Men i det området her... Mye farligere.
mye farligere. Føler meg som jeg har startet Elden Ring på nytt. Beware of weak foe. De er ikke weak, det er du som er weak som sier det der. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen din tosk. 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 Kom igjen! Har sett mye D&D på YouTube og slikt. Kjenner en del folk som har holdt på med det også. Ja, skjønner jeg. Ja. Nei, det er basert på D&D-universet og alt sånt der. Og hvis du kjenner til klassene, så er det jo de samme klassene som du sikkert kjenner. Jeg er ikke så kjent med D&D, men jeg ble jo det med det spillet. Og jeg har jo spilt de gamle Baldur's Gate-spillene da, jeg har ikke spilt dem, jeg var litt for liten, og så er det jo masse tekst å lese mens det spillet her, så er det jo masse å lese hvis du vil. Men alt er jo voice-acta, så du trenger ikke lese det så nye. Hva langt ned! Wow. Jeg skjønner ikke helt hva slags plass det her er, men... Sånn er det. Aldri prøvd noe av dem, nei. Nei. If only I had poison. Ok. Det føles ut som en sånn Zelda-dungeon, egentlig. Så er han fyren her død da. Eller fyrinna. Oi. Hoppa helt dit du. Kan jeg og de? Klarer jeg de? Jeg trenger jo for så vidt ikke å hoppe helt dit. Jeg kan jo bare gå her. Sånn, sånn, sånn. Oi! Shit! Oh, det ble litt skremt. Ok. Å faen, jeg er ganske blek. Nå blir jeg så blek. Jeg er kanskje litt gul. Å nei, han slo av skiten. Nei, vi tar det sånn. Ok. Oh, I want to go home. Ja. Ok, jeg tror jeg trykker å hoppe ned her. Please, ikke ramme ned noe greier. Ah, ok, det gikk bra. Golden rune. Ok, skal jeg hoppe ned der? Det er det som er greia. Skal jeg liksom treffe den lille dritten der? Here goes nothing! Åh, det gikk bra. Det er en sånn fyrte her som har dødd. Fordi han hoppet for lavt. Okay. Men hvis jeg ruller, så er jo det bra nok ikke da. Jeg prøver å rulle. Ja, det gikk bra. Oh. Fear. Må jeg vel hoppe... Hopp dit. Faen altså, helvete. Hoppe, hoppe. Det er jo ikke et plattformspill, så det suger jo å hoppe sånn her. Ok. Det er trygt å gå og hoppe ned her. Ok. Å, jeg har hørt noen.
først du kom hit da. Haha, nei, det tror jeg ikke. Jeg tror jeg går inn og bare se under veien først, sånn det er noe her. Skumper. Kanskje jeg klarer å bakholdsangrepe. Angrepen? Det ble det for fint. Why is it always turn back? Faen, blind vei, blind vei, blind vei, blind vei, blind vei, blind vei. A blind way! Eller dead end, som det også heter. Artig å si blind way. It's a blind way. Jeg lurer på, hvis jeg har sagt det til en engelskmann, har han skjønt at jeg mente dead end? Blind way? Åja, du klarer å komme deg hit lær, ja. Ikke dytt meg! Nei! Han skal også ha litt te! Og så er de sikkert tilbake av alle dustene som jeg har tatt tidligere her, da. Jeg gir ikke meg helt enda. Jeg gir ikke meg helt enda. Det er så dritt, altså. Vi er i livet alle sammen, ja. Whoop! Ikke kommer hit! You are dead. Ok. Prøv å gjøre det samme igjen, men ikke dumme ut. Prøv å ikke dø. Åh, oh, faen, jeg glemte den der. Jeg har glemt den der. Ok, så skal vi ned her. Og... Her. Nei, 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 oh, nei! Ok, det gikk bra, det gikk bra, det gikk bra, det gikk bra. Jeg trodde jeg dommet meg ut, men det gikk bra. Bra, resten gikk meg inn på en fyren der. Jeg tror ikke det. Og bare... Letten. Bare kom an. Kom igjen! Så lett kan gjøres når jeg bare har kontroll. Oi! Oi! Hei! Du skal ikke være i livet, du! Åh, oh, shit! Ok. Shit, pomfrit! Dikk... Det var ikke det jeg skulle gjøre. Og det jeg skulle gjøre. Ok. La oss ta heisen opp, eller ned, eller hva faen den går. Opp, ok. Stein, bra søkket da. Ja, takk for det, takk for det. Hæ? Kommer jeg tilbake til dere var i sted? Nei, her er en annen plass. This is another place. Hidden path. Åh, nei. Du løy for meg! Kanskje det er hidden path her? Still no item, faen. Bra. Ladder ahead. Try ladder. Very sladder. Åh, helvete, du så skummel ut! Kanskje du kan snu deg, så kan jeg backstab deg? Please, snu deg! Vær så snill! Fy faen, den er så skummel ut. Oh! Shorter.
Eller er det i ho? Faktisk så lite liv! Så lite liv! Du er for sterk! Nå du ikke er på oss engang! Jeg går her. Her er jeg trygg. Næ. Klarer du å gå når man er på noe som er så smalt som det er, hei? Jeg liker ikke å være feig, men altså, nå er jeg på en plass som jeg faktisk litt, jeg føler jeg litt under... underlevela. Helvete. Kom hit nå, din tosk. Jeg er ikke noe farlig. Det er du som er farlig. Har jeg noe... Jeg må prøve å bruke noe range, da. Range weapon. Kom her, tuppa. Kom igjen da. Skyld, jeg er tom for... Jeg er tom for skudd. Jeg vil ikke bli sømmen at hun hadde vøl akkurat nå. Jeg har ikke måte på hvor mye du prøver å ta med. Ok, ja. Vi får avbryte akkurat det der, og så prøve å hjelpe til en annen fyr i nød. Oi. Rett foran meg. Shit, ta faen! Hvorfor er jeg så treng? Ja, det er fordi jeg har klippet opp buen min. Og nå er det Scarlet Rot, faen. Det var jo dumt. Jeg er fortsatt heavy? Hvorfor er jeg fortsatt heavy? Ok. Jeg har jo en kul for Scarlet Rot, har ikke jeg det? Ja. Bort! Yes, jeg tok den! Ja! I helped! For en gang skyld! Yes. Jeg hjelpte! Jeg gjorde alt selv! Og hjelpte! Ok. Ok. Men faen, her er fortsatt Scarlet Rot etter jeg... Faen, det er jo juks. Hvorfor var den duden jeg holdt på og tok, da? La oss prøve å ta. Han har fått liv tilbake! Nei! Ok, her var litt dumt. Hvorfor har du fått liv tilbake? Jeg må crafte noe her. Crafte noe... Kanskje den her? Oi, jeg så ikke jeg. Okay, skal vi ta den bare? Fair and square, med... Vi tar en fair and square med... Ikke noe tull.
sett fast han. Åh, shit! Vent, ja. Jeg må bare gjøre noe her. Oi, sånn! Han er kommet! Han er kommet! Du skal ikke være her, du! Oi, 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 oi! Tosk! Stor tosk! Oh yeah! I defeated him with my superior intelligentsia! Eller noe sånt. Åh, fy faen, det var bra. Det var bra, det var bra. Åh, det var bra. Åh, det var bra. Jeg tror jeg er litt... Den A1 var designet for å gå uti der. Det så vi ganske fort, egentlig. Vi ser da, man skulle gjerne hatt et nytt bål her nå. Oi, hvor kommer han nå, tror jeg? Ok, nå går vi langt. Er det trygt? Er det trygt? Din respekt, Snake. Alle vil deg vondt i dette spillet. Voldelige vesen og folk overalt. Ja, det er ingen som vil ha meg her. Absolutt ingen. Oh yes, jeg fant en snarvei. Ok, så hvis jeg døver noen, så blir det litt enklere for meg å komme ned til der jeg var. Men... Hvor... Hvor er det egentlig vi skal hen, da? Hvis vi ikke skal her? Det står her, men her ser meg ingenting. Vi får prøve å gå ned igjen. Ja, nei, det er ganske hva det kalles, sadistisk spill. Du vet jo, det er laget av japanere, vet du, de er litt sadistisk stemmer. Det går bra. Artig land. Ok, er dere en plattform som knuses hvis jeg går på den, tror du? Oi. Utifra det jeg så der nå, så virka det sånn, for han for igjennom. Det forteller meg at jeg bør kanskje ikke gå der, da. Eller? Men hvor skal jeg ellers gå, da? For... Har det vært her, eller har jeg det? Jeg har glemt litt hvor jeg har vært og ikke vært, da. Det er ikke noe vits å gå den plattformen der. Den garantert kommer til å bli ødelagt. Det var Death Trap. Wicked Sword Ahead. Down Required. Required? Er du sikker på det? Required? Jeg tror på det. Hvis jeg døver noe så blir jeg litt sur. Visste jeg det ikke. Men! Det er en ting som er bra. Det er at det vil ta ikke lang tid å komme seg ned nå. Så jeg en ting. At hvis det jeg gjorde der blir lagret. Så slår det ut som jeg laget en bru langt nedi der. Men spørsmålet er noe som er død da. Om det er det som jeg nettopp gjorde nå blir lagret på en måte. Det finner vi jo fort ut. Men han gjør det fyren jeg tok livet av, er vel her han har nå? Nytt, ja. Nei. En permanent port, han fyren her. Det er jo bra. Åh, nei, det er han ikke. Hva faen, hvor kom du fra?
stemmer, du kan gå. Shit, det her spillet blir skikkelig intenst når du er litt, føler deg svak. Å, det ble lagret. Ikke lagret. Ok, men da... Da er det ikke dit jeg skal dra lær. Hvis jeg... Det er jo ikke noen måte å overleve. Hvis jeg hiver et eller annet ned i der da. En stein for eksempel, en sånn her. Hiver den. Nei. Det er ikke nok. Er det noen jeg kan hive da? Is there anything else I can hive? Is there anything else I can hive? Hive! Is there anything else? Hva er det her for? Stella secret. Not given by Caesar in the town of Stella. The source. Jeg har gjort den der. Nei, ok, men jeg kan jo ikke gå der, for da dør jeg jo bare. Grass? Where? There's no grass here. No grass, there's no grass, there's no grass. Ja, nei. Tenkte jeg egentlig runde av klokka 8, men... Det ble da litt gøy det her, og spesielt når du etter hverden kom. Da ble det ekstra gøy, vet du. Det er kanskje en ny plass der her, eller ikke? La oss prøve å gå her nå. Så er den klart å få til en grei der å svev. Klart. Ok, så må vi ned her. No rolling head, therefore vigilance. Ok. Så ikke rull. Jeg ruller ikke. Det er bra. Jeg tror her er... Men her må vi kanskje rulle. Ok, det er bra. Jeg har jo vært her før, ikke jeg det? Ja, det er trygt å gå ned her. Men her har jeg jo vært før! Faen altså! Hør. Altså... Det er for langt ned å gå. Men, hva er det jeg ellers skal gjøre da? Jeg don't skjønne. Nå er jeg jo her igjen. Nå er det den tosken her. Kom igjen, kom igjen. Bye bye! Nei, Martin, bye bye. Nå er jeg bye bye. Nå er jeg bye bye! Her er det jo verdt. Går vi opp her igjen. Da kommer vi hit. Å, han fyren der! Begge to er her, ja. De gikk ned stigen, begge to. Så det er tydelig at... det er noe vi skal gjøre her, Lell, da. Men også, hvordan skal jeg faen meg overleve skiten, da? Hvordan skal jeg overleve denne skiten her? Litt, ja. How to survive this fall? Det står down required ahead. Hvis jeg bare hopper ned, og så hopper på det beste.
Det gir ikke mening! Altså, drittspill. Nei, artig land. Dere skal gjøre, dere skal gjøre. Ok, men da har vi kommet videre. Det er bra. Didn't expect life. Derfor behold legs. Hva mener du nå, skjønner jeg. Oh shit, skal vi enda lenger ned? Long, long way down. Interessant at vi er i et tårn, og så er det nedover vi går. Yes! Akkurat det vi trengte. Ok, skal vi gå noe videre da, før vi... Eller skal vi gi oss, tru? Vi kan prøve å ta en der one-on-one. Altså, vi har prøvd. Shit, jeg klarer jo ikke å blokkere magien hans. Yes! Nei! Ah, shit. Det tar jo halve livet på en slag, vet du. Hjem jeg, så da kan vi finne ut hvilke dager det passer best. Ja. Det er lurt. Finn ut av. Det er lurt. Bossemann. Try sleep? Nei. Skinny sort ahead. Ok. Men jeg føler at jeg må lagre først, og så prøver vi å ta den etterpå. Jeg sliter jo bare med vanlige minions her også, så jeg vet ikke om jeg klarer det her. Ok, la oss øke strength. Det ble bra. Strength og intelligence. Nei, sånn, da har ikke jeg så mye level å miste hvis jeg skulle bli lokket vekk fra det når jeg møter bossen. Men nå må jeg jo ta en fyren her på nytt, ja. Det er jo litt tett. Når jeg har dårlig tid, så gjør jeg feil. Vanskelig. Hei, Unbox Show, og velkommen til stream. Jeg har kommet til veldig... Jeg er på level over 60, og... Jeg føler som jeg har begynt å spille på nytt igjen, for jeg har kommet til et område med veldig vanskelig folk! Kom igjen da! Det jukste det der! Jeg må jo ta fyren heller da, bare drit i henne. Let's go! Let's see what faenskap som kommer nå. HÄ?! Han traff meg gjennom! Nei, dere likte ikke, ja. Dere var teit. Og nå er alle mine runa lokka. Ja, nå har jeg levlet opp, så da går det jo bra. Høyte! Nei, det er den.
Ok, la oss prøve igjen. Ok, let's do this! Oh, you look dangerous! Godskin apostol! Det er så antipave, du. Å, helvete, du slo hardt, ja. Nå råder vi oss ned her. Hva er det du gjør til å hjelpe meg da, din tosk? Det er bra. Alle livet, vet du, på ett slag! Ai, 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 ai! Ja! Yes! Shit, han tåler meg! Å nei, level 2! Nei, jeg skjønt skjoldet opp, du, din tosk! Nei! Nei! Åh. Dette her er brutalt, altså. Åh. Det er bra du også kom da, Knut. Har du lyst til å bli med på en litt sånn fast greie med bollerskate med meg og utover noen andre? Hvem du slåss mot, du er din tosk! Du slåss mot han på andre siden av veggen! Helvete, så tullbar! Kan ikke du hjelpe meg å gjøre jobben din? Sa du noe til oss nå? Var litt bortsett, da. Nei! Nei! Jeg har ikke sjans med den her. Jeg sa ikke noe til, Nei, jeg sa noe til Knut. Hørte om han ville bli med på Baldur's Gate. Baldur's gate. Jeg la sømne han et stykke unna. Ok. Da er jeg klar. Hva du gjør? Slutt med det der! Det ligger jeg. Må roa ned, giss. Husk på det folket! Det vanlige folket som ikke tåler sånt. Nei! Faen!
Åh, den her vanskelig! Prøv en gang til. Åh, jeg blir irritert. Faen, jeg blir irritert. Men la oss gjøre alt på forhånd. Hvorfor sniker du plutselig? Slutt med. Nei, den er... Faen, altså. Veldig rede. Wow, wow. Hvor går det så sakte? I will take you down! Ro deg ned! Jeg skal bare ta livet av deg! Gi meg litt tid på meg! Gi meg litt tid på meg, vær snill! Ja! Oh my god! Åh, fikk rustningen og en sånn nice! Godskin apostelhood. Å, fy faen. Oi. Yes! I morgen! I morgen! I morgen! I morgen! Å, det var hardt. Apostel. Glorious! Very glorious! Yeah! Full action, jo. Hva var det du sa ut til verden? Holy moly, det var intenst å se på. Ja, herregud, det var intenst, ja. Åh, det var vanskelig, og det var sånn på håret. Åh, steik. Skal vi se litt på armoren her, da? Skal vi se hva... Ikke veldig gode verdier, men jeg er ganske god på vitality og lightning og fire. Veldig god på sånn protection som ikke er fysisk, ser jeg. Skal vi teste og se, bare se hvordan vi kjører ut når vi har det på? Får vi så lang hals vi også når vi bruker, har på den her, tror jeg.
tvile. Hvor er apostel-gauntleten da? Der, ja. Og buksa. Her. Nå ser vi helt annerledes ut. Det er litt tøft da. Skjøt som en... Ja, vet jeg. Hæ? Se den fjæs på kappa! Hæ? Å, shit. Er det... Er det menneskeskinn vi har på oss? Eller demonskinn er det kanskje? Apostelskinn. Å, fy faen. Ok. Intense greier, jeg håper dere klippet noe, kanskje. Eller nei, dere fikk til det, dere, kanskje. Nei, det går bra. Ok, la oss se hva som er i kiste her nå, så tror jeg vi runder av for i kveld, ass. Åh, det har vært intenst. Ui! Incredible item! Gold Slayer Great Sword! Jeg vet ikke om jeg klarer å bruke den, men vi kan jo i hvert fall... Hva da? Her ja. Ok, vi har nok strength, men vi har ikke nok faith. Men... Hva er det jeg har på det fra før da? Oi, se det sverdet da! Ho-ho-ho-hoi! Sånn spesialgreier, sånn her da. Jeg kan ikke gjøre det når jeg ikke... Vent, jeg kan ikke øke faith på noe vis da. Hva det har fra før? Jeg har 13 og trenger 20. Ah. Det blir ikke lett. Men hvis jeg... Bruke den... La oss bare sjekke det her litt. Skal vi se. Bruk langhalsen til jukse på eksamen. Ja, kanskje det. Det er en god idé. Skal vi se. Skal vi se hvor mye faith får jeg nå, tror jeg. For nå vet jeg at jeg får litt mer, men får jeg nok til å... Nå har jeg 18 i faith. Så hvis jeg... Hvis jeg går opp to level... og... Kult sverd. Men faen, det var jo ikke her jeg skulle. Nå går den ned hit igjen. Ja, det var dritkult, men nå skal jeg se om jeg klarer å få til å bruke det. Selv om jeg er egentlig litt for lav level. Skal vi se. Hvis jeg gjør sånn nå, så leveler jeg opp... Å fy faen, jeg kan levele opp 3 ganger. La oss levele opp faith 2 ganger. Da er jeg oppe i 20. Bruk dyrma... Åh! Lurt! Den gir meg faith, kanskje. Eller... Dyremasken, vet jeg. Lurt. Skal vi se. Jeg har jo noen masker som gir meg faith, tror jeg. Var ikke... Eller... Den, eller var det den? Faith 18. Nei. Den øker bare intelligence, denne faen, den øker ikke noe mer. Var det noe som øker faith, da? Faith? Bruk dyremaske. Nei, jeg vet ikke om jeg har sånn... Hva du mener da, egentlig? Dyremaske. Jeg har ingenting som øker faith. Jeg har bare intelligence. Ingen som øker intelligence. Ja, men da må jeg kanskje gjøre den opprinnelige planen, lall. Det å gå opp to level og
Eller ja, bruker to level på faith. Jeg har ikke plukket den. Hvor er finnen da? Jeg kan jo kjapt finne den hvis den er nærheten av en plass jeg har vært. Vet du, husker du hvor du fant den? Jeg har lyst til å faktisk prøve å teste den her. Mens vi venter på svar, så kan jeg bare lese litt om hva dere aposteldrakta her er, egentlig går ut på. Robe made of sewing together patches of smooth skin. Det er faktisk skinn. Worn by godskin apostle. The apostle once said to serve destiny destined death or wielders of the godslaying black flame. But after their defeat by Malekith, the black blade, the source of their power, was sealed away. Er det den jeg har? Godslayer greatsword. Nei, faen. Det er skutt. Sånn. Jeg skulle lese om den. Jeg ville lese om den. Hvis jeg leser om skiten. I want to read about it. Nei, ja. Secret sword of the Gloam-eyed queen who controlled the godskin apostle before her defeat at the hands of Malekith. The black flame wielded by the apostle are channeled from their sword. Ooh. Unique skill, the queen black flame. Set the blade ablaze with godslaying black flame before delivering a sweeping slash. Additionally, input all allows for a follow-up attack. The black flame will continue to wear down HP for a while. Ja. Dropper i den ene krypten vi var i. Og altså den random drop som jeg kan finne. Det er ikke ingen kiste, liksom. Ok, da skjønner jeg, men da ble det litt vanskelig. Men jeg kan jo kanskje... Kan jeg dual-wielde siden? Nei, eller har fortsatt det krysset, så jeg tror ikke det. Men la oss bare levele opp faith to ganger, så går det helt bra. Random drop, ja, men da orsker jeg. Levele opp. Da vil jeg levele opp faith to ganger. Da er vi oppe i 20 når vi har liksom brukt alt for å oppgradere det. Og så kan vi ta en på... Vigor. Shit, jeg leveler opp fort nå. Når jeg kom hit. Ok, la oss teste den her. Let's test this shit, because now I can wield it. Like a regular apostle. Let's kill some dragons! Nei, det tror jeg ble for tøft. Men vi prøver. Eller kan vi prøve å drepe noen andre? Vi kan... Ja, nå kan vi wielde den. Ok. Let's do this. Where to kill people? Is there not anything to kill here? Regner det i helvete også, ja. Det er jo... Hvorfor er det ikke noen folk her når jeg trenger dem? Ja, det er noen drager borti der, jeg vet det, men... Nei, jeg vet ikke om jeg er klar for å ta drager. Ja, vi kan gjøre et forsøk, da. Men det er to av dem, faen! Jeg kan ikke ta to samtidig. Ikke noe mer drager her, da. Drage. Hvor er det drage hen? Åh! Oh, apropos sola! Jeg kunne med sol! Jeg hjelper jo ikke en dritt! Faen da! Det var jo drittballig! Nei, jeg var skuffet! Nei, dæven døtte. Ja. Ok. Det var...
var ikke så bra som jeg håpet på. Men nå sliser jeg jo mot en drage. La oss prøve sverdet på en litt mindre foe her. Må bare finne tilbake tingene mine. Hva det her er død? Ja, det var vel det. Jeg husker bare ikke at jeg måtte gå litt sånn nedover. Oi. Hva er det her for da? Jeg tror det er noe som jeg kan knuse, men jeg tror jeg må lukke en drage til å knuse den. Vi får ta det senere. Åh, husker jeg at jeg har jo sett en sånn en før! Det er alle kjempene, eller trollene som jeg kalt dem. La oss gå tilbake til dem. La oss gå tilbake til dem. La oss gå tilbake til gamle trakter. La oss gå tilbake til gamle trakter. For... Åja, helst ikke nå. Kan ikke jeg bruke noe mer? Vent da. Det gjør... Sånn. Hvor er den der? Der, ja. Shit, den dragen prøver å ta meg. Don't take me, I'm too stupid to... Nei, old, nei, ja, ja. Men ja, la oss gå til der kjempeplassen der. Kjempeplassen. Kjempeplassen, ja. Å ja, kjempeplassen. Vi skal til kjempeplassen. Han der er Nightfyren, ja, der inne han der fyren som jeg møtte i starten. Ok, la oss teste. Har du noe fornuftig å se du nå? Du har ikke rørt på det hele tatt, du. Ja, hallo. Glad to see you safe. Here to learn a battle art or two. Jeg har vel lært alt du har å tilby, jeg. Well. Ok, la oss... herregud, for creepy antrekk her på meg, men... Det får nå bare være sånn. Kanskje derfor jeg... Nei, jeg skulle ikke hit, jeg skulle til kjempene. Jeg skulle jo avslutte... Ja, det ble så artig der. Her, ja. For her er det nå, vet du. La oss bare teste. How do you like my new sword? Åh, faen. Dæven. Jeg tok litt skade av det der. Oi, han brinner. Ja. Nei, det er et dårlig svei det har, egentlig. Treff ikke gjør jeg heller. Treff ikke gjør jeg heller. Nei, det var ikke... Helvete som jeg bor med. Ja, nei, jeg må ha et annet svei denne her, for det var dritdårlig. Au, jeg er slutt hardt! Du må skindre seg, laget av ekte folkskjøn. Da blir du nok imponert bort på hvor du ikke tenker. Hva er det du sa nå? Hva er det du sa nå? Ok. Ja, nei, jeg har ikke den der, altså. Jeg tror jeg går for det gamle antrekket. Det er litt mer... litt så hæslig. Fortsette å ha på den her, da.
Ok, la oss, og så skifter vi våpen, for den var egentlig noe dritt, men det er kanskje fordi jeg har oppgradert våpenet mitt som jeg bruker hele tiden så bra. Ok, la oss, for det jeg så i sted, vet du, det var jo at det er jo en sånn her også, vet du. Og jeg tror at måten vi ødelegger den på, det er at du får en kjempe til å ødelegge. Hey, du, kjempemann! Kom og ødelegg for meg! Du, tosk! Det er vel så kraftig av den, ja. Fem slag med den her, og han er død. Men du, kom og hjelp meg med å ta den jomfrua her. Kom igjen! Kom igjen! Ta den jomfrua her! Kom igjen! Der ja! Ohoho! Så det er det vi skal gjøre. Du er så godt som død! Oi! Roaniakis! Jeg skal drepe deg nå. Nå er bomma. Der ja. Traff deg rumpa! Vi ser hva vi har her da. Og det er alt. Nå ble jeg sur. Nå har jeg lyst til å ta noen flere kjemper. I kill you with my sword! Kill you with my sword! Kill you, kill you, kill you! Så lett da gitt, og jeg som ga opp hele spillet etter et møte med en slik igjen. Ja, du ga opp tidlig, ja. Det er alt for tidlig. Du ser hvor lett det er nå når du leveler opp litt, vet du. Og oppgraderer våpen og sånn. Kuljo! Nei, men faen da. You are dead! Thank you very much for dying. Thank you, come again. La oss ta og bruke litt ekstra kraft. Wacha! Wacha! Oi, sånn. Wacha! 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 You are so dead, my friend! Ja. Da... trenger vi ikke å gjøre noe mer. For i dag. Ta og plukke opp noen sånne greier. Ja. Skal ta bare og gå tilbake hit, så jeg husker på hvor jeg var hen. Neste gang så har jeg lyst til å feire til det slottet her, for her skal det være, hvis det være fest! Det blir gøy. Så la oss gå dit neste gang. Om jeg streamer neste gang, det får vi se. Hvis dere... føler at dere vil se mer av det her, så streamer jeg det gjerne. Og... da ser du jo snart helg. Oh, så er det... Dragelik. Skal vi se, om hun sier her, så kan jeg jo sjekke om det kommer noen nye... Emit the roar of Elder Dragon Geroll. Ja, her er det sånn dragemagitriks. Som jeg er litt usikker på om jeg skal prioritere. Ja. Men ja. Oh shit, han må jeg ta. I take you in the ass, I take you in the ass, I take you in the ass, I take you in the ass. Take you in the ass! Or in your shoulder, det går an nå. Oi, shit. Nå er det vannet, Kiss. Nei. Skjold. Faen i helgoland. Nå roer vi oss ned. Ok. Jeg holder på å døve. Shit. Ok. Men, det kan gjøre at jeg streamer i morgen også, men det kommer litt... nei, det gjør jeg ikke, faen. Jeg er opptatt i morgen. Så det blir ikke noe stream i morgen også. Men kanskje på lørdag, hvis ikke dere har lyst til å spille litt i lag med meg i morgen da.
hvis dere har tida da. Det får vi ta litt sånn det kommer. Nei, jeg er villig til å bli med på begge deler. Ok, men her var jo en ganske grei kveld med streaming. Da takker jeg så mye for at dere så på. Og så håper jeg dere likte det dere så. Og så snakkes vi fort igjen, vet du. Så håper jeg det blir litt litt bålerskritt etter kort. Vi får se. Men ja. Da sier jeg avslutt spillet. Jeg tror ikke jeg feil i sted, tror jeg. Da sier jeg ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra, ha det bra. Ha det bra. Vi prøver på det. Må prøve på det, ja. Det må vi prøve på. Ha det. Ha det bra. Ha det bra.